Velkommen til gårs. Velkommen til vann. Og her er vi ganske nær grensa. Grensen ligger 9 kilometer i luftlinja den veien. Vi har jo beiteretten vår stoppet på grensen. Så vi har, sånn sett så er vi jo så nært grensen som det går an å komme. Kom igjen! Hopp han! Hvor er vi nå? Riksgrensen. Norge-Sverige. Men sauene dine, de er norske. Sauene er helt norske. Har du noe annet her på gården som er fra utlandet? Vi har sauklippere, har vi hatt både fra New Zealand og Skottland. Tok de med seg noen sauer hit, kanskje? Nei, så de også er norske? Ja, alle de der sauene er norske. Men hvordan vet dere det? Det er våres, de er norske. Du er født og oppvoksen her.